Hello. How to get Sharshuala, I think it is in the English land. How to get Sharshuala? Hvordan få aske, tror jeg det på norsk. Follow me. Følg etter meg. Ja. Ha det. Here we are again.
Here you have it. A lot of sjarsjål is there. Masse aske der. Hvis det aske på norsk, da, jeg vet ikke. Da kan dere bare bare med masse aske og kose dere. Now you all know how aska er. Where sjarsjål is. Let's make this a little bit longer and form some aske. Sjarsjål aske.